En gammeldags julaften. Vinden pep i de gamle lønner og linner utenfor vinduene mine. Sneen føk ned gjennom gaten, og himmelen var så mørk som en desemberhimmel kan være her i Kristiania. Mitt humør var like så mørkt. Det var julaften, den første jeg ikke skulle tilbringe ved den hjemlige Arne. For noen tid siden var jeg blitt offiser, og hadde tenkt å glede mine gamle foreldre ved mitt nærvær, hadde håpet å vise meg for hjembygdens damer i glans og herlighet. Men en nervefeber brakte meg på hospitalet. Derfra var jeg kommet ut først for en ukes tid siden, og jeg befant meg nå i den meget lovpriste rekonvalsenttilstand. Jeg hadde skrevet hjem efter Storborken og fars Finnmutt, men brevet kunne knapt nå frem til dalen før annen juledag, og først under nyttår kunne hesten ventes hit. Mine kamerater var reist fra byen, og jeg hadde ikke en familie jeg kunne behygge meg ved. De to gamle jomfruer som jeg logerte hos var visst nok godslige og snille mennesker, og de hadde tatt seg av meg med stor omhu i begynnelsen av min sykdom. Men hele deres måte å være på var alt for meget av den gamle verden til riktig å falle i ungdommens smak. Deres tanker dvelte helst ved fortiden, og når de, som ofte kunne hende, fortalte meg historier om byen og dens forhold, minte det både ved innhold og ved det naive oppfatningsmåte om en svunnen tid. Med dette naive, damers gammeldags vesen stemte også huset de bodde i godt overens. Det var en av disse gamle gårder i Tolbogaten med dype vinduer, langs skumle ganger og trapper, mørke rom og lofter, hvor man uvilkårlig måtte tenke på nisser og spøkeri. Nettopp en slik gård, kanskje det var den samme, som Maurits Hansen har skildret i sin fortelling «Den gamle med kysen». Mine vertinners omgangskrets var dessuten meget innskrenket. Foruten en gift søster kom det aldri andre enn et par kjedelige madammer. Det eneste opplivende var en vakker søsterdatter og noen muntre, livlige brorbarn, som jeg alltid måtte fortelle eventyr og nissehistorier. Jeg prøvde å adsprede meg i min ensomhet og min mismodige stemning ved å se på alle de mange mennesker som ferdes opp og ned av gaten i snefokk og vind, med rødblå neser og halvlukkede øyne. Det begynte å more meg å jakta livet og travelheten som hersket over i apoteket. Døren sto ikke et øyeblikk. Tjenestefolk og bønder strømmet inn og ut, og ga seg til å studere signaturene når de kom ut på gaten igjen. Det så ut til at noen greide å tyde dem, mens andre sto lenge og grunnet og ristet betenkelig på hodet. Oppgaven var nok for vanskelig for dem. Det skumret, jeg kunne ikke skjelne ansiktene lenger, men stirret over på den gamle bygning. Således som apoteket da var, sto det med sine mørke, rødbrune vegger, spisse gavler og tårn med værhaner og blyvinduer som et minne om bygningskunsten i fjerde Kristians tider. Bare svanen var da som nu meget adstadig, med gullring om halsen, ridestøvler på føttene og vingene spent til flukt. Jeg var just i ferd med å fordype meg i betraktninger over fengslede fugler, da jeg ble avbrutt av støy og barnelatter i sideværelse, og en svak, jomfrunalsk banking på døren. På mitt kom inn, tren den eldste av mine vertinner, jomfru Mette, inn med et gammeldags kniks, spurte hvordan jeg hadde det, og ba meg under mange omsvøp ta til takke hos dem om aftenen. «De har ikke godt av å sitte så alene her i mørket, snille herr løytnant», sa hun. «Vil ikke komme inn til oss med det samme? Gamle mor Skau og min brors små piker er kommet. Kanskje de vil adsprede dem litt? De holder jo så meget av de glade barna.» Jeg fulgte den vennlige innbydelse. Et bål som blusset i en stor firkantet kasse av en kakkelovn, kastet et rødt, ustadig lys ut i værelse gjennom den vidåpne ovnsdør der jeg trådte inn. Rommet var meget dypt og møblert i gammel stil, med høyryggede russlærstoler og en av disse kanapene som er beregnet på fiskebensskjørt.
og storksnabelstilling. Veggene var prydet med oljemalerier, portretter av stive damer med pudrede koafyrer, av oldenborgere og andre berømmelige personer i panser og plate eller røde kjoler.